Det var rene rasjoneringskøene i baren foran komiker Hans Morten Hansen sitt show i teltet på Fargekaien under Skudefestivalen fredag kveld. Backstage kunne Stavanger-komikeren fortelle at det er en stund siden han opptrådde i sommerbyen. Nå er det 4 år siden sist, og det gleder meg å se at tiden har stått helt stille i Skudefestivalen. Er det en god plass å opptre i? Absolutt. De gangene jeg har vært her før har det vært veldig koselig. Så det, nå er det jo litt annen setting nå, for nå er det jo i telt på kaien og kjempesvært. Så ser jeg at de har vegan- og glutenfri neglelakk. Er det et problem? Hvor mye negler må du knaske i deg før den glutenallergien slår inn og blir en utfordring? Kurt, du er sikkert glad for å ha fått Hans Morten med dere på scenene. Ja, altså jeg elsker jo å se og høre om Hans Morten, så jeg er glad hver gang han kommer. Så, og det ser jeg frem til i kveld også. Altså. Jeg skal bare konferensiere og begynne det hele sammen. Så jeg skal ikke prøve å overgå noen, og ikke har jeg mulighet til å klare det heller, sånn sett. Jeg leser i aviser at det skulle være show her. Jeg husker ikke om det var Haugesunds avis eller Karmøynet, for å gå nære på begge to. På spikkereie showet ditt i forkant, tar du litt lokale poenger, eller hvordan gjør du det? Jeg vet ikke om jeg tør ta så mye lokale poenger, men jeg har ikke spikret noen ting. Jeg begynner å snakke, og så ser jeg hvor menn opp, og så pleier det som regel å gå greit. Men jeg liker ikke å ha så jækla mye planlagt. Jeg synes det er bedre at du kjenner litt hvor publikum er, og så tar du det derifra, liksom. Og hvis du merker at de er på samme tog, så er det jo bare å kjøre på. Eneste forskjell var at det var ting i butikkene, unntatt dasspapir da, av en eller annen jævlig lakken. Faen er det med nordmenn og store kriser? Dasspapir! Kjøp alt du kommer over, dasspapir! Hvis jeg blir smittet av den på sykehus, så skal du gjøre med et gullende rent røvhold i hvert fall. Det kan jeg godt gjøre. Det å opptre i et svært telt kontra i et møblert hjem. Hvordan er det? Jeg har jo god erfaring med det. Jeg har jo spilt sommerrevy på Fitjar i mange år. Det har jo vært i telt alltid. Og under alle værforhold også. Så, det, klart det var jo litt synd at det bøtta ned nå og blåse og alt mulig sånt. Men det kom til å gå bra. Men jeg tenker, i et lite lokale så får du kanskje mer respons fra publikum. Du hører hva de sier og sånt. Er det litt vanskeligere i et telt? Det blir automatisk litt vanskeligere, ja. Men vi bare gønner på, så blir det som det blir. Men denne dasspapirkrisen var jo ikke eksisterende for oss og unger i idrettslag. Faen, hele loftet fullt av dasspapir. Hvor mye henter du fra nyhetsbilder og sånt, eller er du ikke så opptatt av det? Nei, jeg er veldig lite opptatt av det, og det synes jeg er jo bare trist nyheter nå. Så nå, det er ikke, jeg har ikke sett en nyhetssending på flere måneder, tror jeg. Jeg orker det ikke, det er jo bare trist alt. Strømpriser og ja. Så har jeg kompiser i Finnmark, og så sender meg kopier av strømregningene sine. Så har du 4 øre kilowatten. Ja, ikke sant. Blir så kok forbannet på det, vet du. Men, så har de jo valgt å bo på en plass hvor det er vinter 9 måneder i år også. Men nei, det, jeg synes det er så mye trist og elendigt i nyheten at jeg ikke snakker om, så jeg prøver å være litt mer generell. Altid når jeg handler hos Kevin, så får jeg samme forbannet spørsmålet. Det, skal du ha påse? Så jeg vet ikke, Kevin. Når jeg handler på 1600 kroner. Det er 180 ting her nede nå. Ville du hatt en påse på dette greiene? Hans Morten her, er han en av dine norske favorittkomikere? Ja, han er seg selv på en måte når han er på scenen. Han overspiller ikke. Alt faller seg så naturlig når han kommer med det. Og fikk da en sånn prøvetime på et sånn yogasenter og kommer ned der som eneste mann. De andre som var der var sånne urtetanter, som jeg kaller det. Kjenne typen jævlig asynkrone panneluk og en svære papegøye da. Egentlig var det to den andre klart å rømme og valgte å fly i høyspenten for å gjøre slutt for drit. Du er deg selv, sier han. Hvem andre kunne du vært? Nei, det er akkurat det. Jeg er meg selv alltid, enten her eller der, eller privat, eller på jobb, eller hvor det er. Så det ser ikke noen grunn til å være noen andre heller. Jeg trives godt med den jeg er. Så. Og så er vel noe av det morsommeste med han, at han er så alvorlig når han kommer med disse poengene sine. Ja, det er jo det. Han har jo det pokertrynet, som vi sier. Altså, når folk ler seg dette av stolene, så står han like alvorlig.
Og det, da får det, det er jo fordi jeg har hørt det før. Ja, ja. Men da får du den herlige kontrasten mellom publikum og han da. For når jeg var nede og skulle bestille den bilen, så sier han selgeren, vil du ha bil med nøkkel? Ja. Er ikke det litt rettisk da, sier jeg? Har du forresten noen sånne, hva skal du si, utenlandske forbilder som du ikke stjeler av for all del, men som du gjerne lærer av? Nei, jeg har egentlig ikke det. Jeg ser ikke så mye stand-up, og jeg har egentlig nok med meg selv på det greiene der. Så det, men jeg beundrer teknikken til noen folk av og til, liksom. Jeg synes det er teknikken som imponerer meg, ikke nødvendigvis det de sier. Måten han sier fra på er at rette begynner å vibrere. Første gang det skjedde, så tenkte jeg, for faen meg et brutt. Og det å få drypp i 130 km i timen er ganske spennende, spesielt inni et byggefelt, så jeg var jo med dette byggefeltet. Og Karmøy Buen, de ler stort sett av det samme som alle andre gjør. Ja, vi bor i et såpass lite land at uansett om det er langstrakt, så er vi opptatt av de samme tingene. Så nå må vi jo snakke litt pandemi i dag, har vi funnet ut. Ja. For det var pandemi her også, var det ikke det? Ja, det var mor pandemi. Det har det. Det er ikke like mye folk her nå, så det var. Nei. Kanskje like greit. Ja. Ja. Men det er fullt telt. Ja, fullt telt. Jeg bor jo på Østlandet i en kommune som heter Nordre Follo, som er den kommunen i Norge som stengte kjappest. Det tok 20 sekunder. Vi fikk en tekstmelding fra kommunen med stenge ned, og alt bare stengte. Treningssenterne stengte. Faen, tenkte jeg. Nå ser jeg så godt i gang. Teorien.